Ofen unterschlossen. Wir sind auf dem Schiff. Wir sind auf dem Schiff.
Alexander Ness her. Og så er det kamp middag nå. Kamp har besøkt av Røndre. Og nå svinner han også og hopper inn på innerball. Kamp har vært en av fjerdepresten. Ja, det kommer vel et avstand. Oh,
Yeah.
på en tredje del av valg. Det er bare ord. Og Gud og Gud, vi er dyrt. Da er det ikke det.
Doktor favoritt Lise Nesser. Og så er det kamp om hjernen, hvem du skal lide for å komme seg ut i engelskbrudet. Det vel det man sier for meg, er det da? Det vel du har noe å si, ja, det det. Jeg håper det skal ikke bli med det, foran flakken til å bli hjemme på sluttet. Ready to race! Det vi i gang med. Fiskebergen på seg for fjerde på dette reset, ja.